Hei alle sammen, og velkommen til masterseminar i regi av Norsk Klimastiftelse og Tekna. Jeg heter Emilie, og jeg studentmedarbeider i Norsk Klimastiftelse, og det jeg som skal lede dere gjennom seminaret i dag. Og i dag så skal det handle om hvordan vi studenter kan bidra til grønn omstilling. For jeg masterstudent selv, og jeg synes jo ofte at det kan være vanskelig å vite liksom, hva kan jeg egentlig gjøre for å bidra. Men nå som vi skal skrive masteroppgaver, så setter vi av et halvt år eller et helt år til et prosjekt. Så da tenker jeg at hvis alle vi som her i dag kan bruke masteren til noe nyttig, som kan være med å dytte den grønne omstillingen litt videre, så har vi gjort ganske mye. Men som student så er det kan være litt vanskelig å vite hva som faktisk trengs. Hva er det bedriftene trenger, liksom? Og så tenker jeg at det er litt synd hvis det er sånn at når man begynner å jobbe, det er da man innser hvor skoen egentlig trykker. Så jeg håper at dette seminaret kan være en slags snarvei, der hvor vi studenter kan få litt hjelp til å komme på oppgaver som bedriftene trenger. Og at bedriftene også får en snarvei til å løse noen av de utfordringene som de har. Jeg er veldig glad for at det kom så mange i dag. Vi hadde over 240 påmeldte studenter, så det er veldig kult. Forhåpentligvis fra mange forskjellige fagretninger. Og jeg håper at alle dere som her i dag får motivasjon til å forme noen spennende masteroppgaver. Kanskje får du høre om en bransje eller et fagfelt som du ikke visste så mye om, eller kan få en vinkling på et tema som du allerede var interessert i. Så håper jeg også at, siden det tverrfaglig, at vi kan få litt innblikk i hva andre holder på med, og hvordan vi kanskje kan samarbeide mer på tvers. Det kommer 13 bedrifter og skal snakke i dag. De holder på med masse forskjellige ting, alt fra vindenergi til hydrogen, til tare, bærekraftig finans og mye mer. Men det som er felles for dem er at de alle satser på bærekraft, og at de vil være med å drive den grønne utviklingen fremover. Og bedriftene har bare fått 5 minutter hver til å snakke, så det blir ganske korte foredrag, det vil si de har ikke tid til å si alt. Så hvis det er noe mer dere lurer på, så er det bare å bruke den Q&A-funksjonen som er ved siden av. Still spørsmålet der, så kan foredragsholderne svare etter at de er ferdige. I tillegg så kommer vi til å sende ut e-postadressene til de som snakker i dag, så hvis dere har en eller annen idé til en oppgave som dere har lyst til å skrive, eller får en idé i løpet av seminaret i dag, så kan dere ta kontakt med dem i ettertid. Og i tillegg til bedriftene så kommer også noen tidligere studenter i dag som har skrevet om klima og grønn omstilling. Alle de tre har skrevet veldig inspirerende oppgaver, synes jeg, og de kommer fra tre ulike fagfelt, og alle tre har også fått veldig spennende jobber etter studiene. Så vi skal faktisk åpne med å få snakke med de tre først, så da kan dere ta godt imot Mina Haugen, Kristoffer Grøv og Anna Fredrikke Østby. Sånn. Ok, så jeg bare går rett på, så dere kan få presentere dere. Bare høre kort hvilket studie dere gikk på, og hva slags masteroppgave dere skrev. Så Anna, du kan begynne. Ja. Hei, jeg heter da Anna Østby, skrev masteroppgaven min i 2019. Jeg studerte fornybar energi på NMBU i Ås, og skrev masteroppgaven min om håndtering av plastavfall og resirkulering i flyktningleirer i Etiopia. Og da så jeg først og fremst på mulig lokal resirkulering opp mot alternativ håndtering for de ulike plaststrømmene, og gjorde livsløpsanalyser av det. Altså at jeg så på klimagassutslipp og annet. Og i tillegg så gjorde jeg finansielle analyser og så på kostnader knyttet til håndteringen. Kult.
Og Mina, hva med deg? Ja, hei. Jeg har master i rettsvitenskap fra Universitetet i Bergen, og så har jeg en internasjonal jusgrad, en LLM, i internasjonal europeisk rett med spesialisering i menneskerett og migrasjon, som jeg tok på utveksling. Og masteroppgaven min, den handler på en måte ikke sånn direkte om hvordan man sånn får til det grønne skiftet, men den handler absolutt om klima, og om konsekvensene, de menneskelige konsekvensene av å ikke få til et grønt skifte og følgen av klimaendringer. Så jeg så på, jeg skrev om hva menneskerettslig vern folk som må flykte eller migrere på grunn av klimaendringene har, altså på folk i munnen klimaflyktninger, og hvilke forpliktelser stater eventuelt har for å sikre menneskerettighetene deres. Kult. Og Kristoffer? Hei, mitt navn Kristoffer. Jeg gikk bachelor og mastergrad i geografi på NTNU. Og på masteroppgaven min så skrev jeg om grønn omstilling i anleggsbransjen, hvor jeg intervjuet 8 aktører, byggere og entreprenører fra anleggsbransjen, om hvordan de så på grønn omstilling og hvilke utfordringer og muligheter de så da, i å gjennomføre grønn omstilling i sektoren. Og hvem også de mente hadde ansvaret for grønn omstilling, og om de så noen fordeler av å være medlem av nettverk som jobber med bærekraft spesifikt. Og ja, du har jo sagt, Kristoffer, at du gjerne ville skrive om grønn omstilling, men at du ikke visste helt hva. Hvordan gikk du fram for å liksom finne ut akkurat den vinklingen, eller den oppgaven? Jo, det var egentlig litt vanskelig, for at geografi er et veldig bredt fagfelt, og alt fra naturgeografi til samfunnsgeografi. Men jeg ble veldig oppmerksom på under studiet at det var stor forskjellig grad av grønn omstilling i de ulike sektorene vi har i Norge. Så jeg ble tidlig egentlig interessert i grønn omstilling som tema, og ved hjelp av liksom personlige kontakter på SINTEF og NTNU, så diskuterte jeg meg frem til at anleggsbransjen var en viktig bransje i Norge, og som kanskje hang litt etter da, med den grønne omstillingen. Og at derfor det var viktig å gjennomføre en utforskende studie på akkurat den bransjen der. Da. Ja. Kult. Og Anna, hvordan ble din oppgave til? Nei, jeg startet med å tenke at jeg hadde vel lyst til å skrive en bistandsrettet masteroppgave. Jeg var allerede med i Ingeniører uten grenser på universitetet og jobbet med master med mening gjennom studietiden min. Så det var tidlig klart at det var det jeg hadde lyst til å skrive. Og så ble mitt ønske nummer to da at det skulle handle om plast. Både fordi det er viktig i et miljøperspektiv og at ikke plasten havner i naturen, men også i et klimaperspektiv da, og spesielt hvis alternativet er forbrenning av den plasten man bruker. Siden jeg var aktiv i Master med mening, så begynte jeg å lete litt rundt etter aktuelle prosjekter, og så plutselig så dukket det opp et prosjekt hvor FN ville ha støtte av Ingeniører uten grenser Norge til å gjennomføre et prosjekt i 5 flyktningleirer rundt omkring, eller 5 land som de driver flyktningleirer i, hvor de ville se på resirkulering. Så da var jeg så heldig at jeg fikk knytte meg til det prosjektet, og jeg gjorde da en case-studie av prosjektet i Etiopia og fikk komme med innspill der da. Kult, og det prosjektet har jo fortsatt nå, selv etter at du er ferdig med den oppgaven. Hvordan går det med prosjektet nå? Ja, nei, det går bra. Jeg var jo med veldig tidlig. Jeg fikk være med på feltarbeid ut med en gang de dro. Det var jo ikke bare jeg som dro, men også 2 andre ingeniører som dro gjennom Ingeniører uten grenser. Og så kom jeg med rapporten, eller med masteroppgaven min da, ganske tidlig i prosessen, med noen konkrete anbefalinger og litt svar på ting som vi hadde diskutert underveis. Så da fikk de bruk for de svarene og kunne bruke det videre i prosjektet da. Så nå har Norges geotekniske institutt, NGI, jobbet en del med prosjektet i ettertid i samarbeid med Ingeniører uten grenser. Og de har fått satt opp noen testfasiliteter og er i gang med å undersøke hva som blir de beste løsningene. Så det er veldig kult. Spennende. Ja, og Mina, hvordan bestemte du deg for å skrive om klimaflyktninger? Ja, nei, det er veldig sånn, da jeg skulle begynne å pønske på, vel tilbake i sånn 2018 eller noe, hva jeg skulle skrive master om, så var jeg egentlig
var sikker på at jeg har lyst til å skrive om menneskerettigheter, og så har jeg lyst til å finne en måte å skrive om menneskerettigheter og klima på. Og så slet jeg litt med å finne en god kombinasjon der. Dette var liksom før du fikk altså klimaseksmålet, norske klimaseksmålet opp i Høyesterett, og før man fikk en del avgjørelser som handlet om klima- og menneskerettigheter fra for eksempel Nederland. Og slik sett, det var litt sånn, fortsatt litt sånn nybrottskombo, menneskerettigheter og klima. Og så tenkte jeg litt på den her liksom, migrasjons- og liksom, klimafordrevne problemstillingen, og var sånn, ok, vi vet at vi har en flyktningkonvensjon som ikke løser dette problemet. Det snakker om både som politisk, ulike politiske plan å få til et, noe tilsvarende, men at det ikke eksisterte enda. Så jeg hadde liksom lyst til å se om det fantes noe i jussen et sted som man kunne bruke på liksom, det fenomenet. Og jeg prøvde å se om det, okay, kan menneskerettighetene ha noe å si her? Men det var jo visst å se fort på at migrasjon er jo et kjempekomplisert fenomen. Og det samme er det sånn, rettslig sett, er det var veldig tricky og stort og komplisert, men så hadde jeg en veldig god foreleser i internasjonal rett og i menneskerettigheter, som også hadde skrevet en del om sånn staters ulike forpliktelser til å sikre ditten og datten. Så jeg maste egentlig litt på henne en del, og bare fikk prate litt med henne og diskutert, og hun hjalp meg etter hvert å utforme en liten skisse og klare å snevre det inn nok til en snevre nok problemstilling, så det gikk an å skrive en masteroppgave om det. Så jeg endte veldig med å fokusere veldig snevert på folk som flykter på grunn, eller beveger seg over en landegrense på grunn av konsekvensene av klimaendringene, enten naturkatastrofer eller mer gradvise endringer. Så da fikk jeg noe litt mer konkret å jobbe med enn bare klima og menneskerettigheter. Mm. Og har du noe tro på at de klimaflyktningene får et godt vern i fremtiden? Stort spørsmål. Det begynner jo å skje litt der, for altså, både hele klima- og menneskerettighetsfeltet har på en måte eksplodert litt grann siden jeg leverte min oppgave. Jeg skulle ønske det eksploderte litt grann før, da hadde jeg hatt litt flere kilder å bruke. Men det har begynt å komme avgjørelser fra ulike sånn, internasjonale menneskerettighetsorganer som går mer nærmere inn i sånn, statens konkrete forpliktelser, og det er noen på vei som handler mer konkret om, om folk som har krysset en landegrense, og om de har rett på noe vern hvis de flykter eller reiser på grunn av klimaendringer. Det er fortsatt litt uavklart, men det begynner å komme noe der, så det er noe på vei. Så det er en utvikling som går veldig, veldig fort, og mye fortere enn det jeg trodde da jeg begynte å skrive oppgaven min, og det er veldig gledelig. Ja, så bra å høre. Ok. Ja, jeg måste bara höra vad det dere jobbar med nu efter att dere leverte masteren, och var det är det relevant det dere skrev om? Så Kristoffer, du kan ju börja. Nå så jobbar jag som bærekraftansvarlig i ett selskap som heter Hjelmsøgruppen, som är ett entreprenörkonsern som är 5 selskap, varav det är 3 entreprenörer och 2 teknologiselskap. Vi är väl totalt 300 anställda. Så her er ansvaret for det ja, strategiske og operative arbeidet innenfor fagområdet bærekraft. Da. Og jeg vil egentlig si at masteroppgaven har vært veldig viktig for meg å utvikle meg. Det har gitt meg en god grunnleggende forståelse for hvordan en grønn omstilling foregår, og hva som påvirker den. Og samtidig så ga han meg en forsmak på egentlig en veldig spennende bransje. Og man, den hjelper meg til å knytte veldig mye kontakter som man kan bruke i senere tid. Så absolutt alt i alt vil jeg si det var en viktig oppgave for mine. Mm, så bra. Og hva er det dere holder på med innenfor grønn omstilling i anleggsbransjen nå? Egentlig, hva er det viktigste? Nei, det går nok på å finne for eksempel måter å kjøpe inn sirkulære produkter på, eller redusere avfallet vårt på, redusere fotavtrykket vårt, redusere drivstoffforbruk, og sånn der til. Mye forskjellig. Ja, kult. Ja, Anna, hva jobber du med? Ja, jeg jobber i dag mest med fornybar energi og energianalyse hos Multiconsult, som er et stort konsulentselskap. Jeg jobber da både med prosjekter i Norge og Afrika, så der er det fortsatt relevant. Men sånn, utenom det så har ikke masteroppgaven min helt sånn direkte relevans med det jeg jobber med til daglig.
annet enn at jeg gjorde en liten vurdering av å bruke solceller på tak på resirkuleringsanlegget, og så gjorde jeg litt vurderinger av energibehovet. Men jeg synes jo at avfall og gjenbruk og resirkulering er veldig spennende, det samme med livsløpsanalyser. Så jeg tenker at masteroppgaven er jo likevel en viktig døråpner for den dagen som jeg har lyst til å jobbe mer med det, da. Så har jeg allerede en fot innenfor. Og i tillegg så lærte jeg mye om studieteknikker og arbeidsmetoder og bare hvordan det er å skrive en stor oppgave, som jeg selvfølgelig har bruk for hver dag. Ja, Mina, hvor jobber du? Jeg jobber som rådgiver i Norges institusjon for menneskerettigheter, så sånn sett traff jeg jo ganske blink. Og sånn en av de første tingene jeg gjorde, da jeg begynte, det er min andre jobb etter studiet, det her, og en av de første tingene jeg ble bedt om å gjøre, var å være med å skrive sånn, visuelle virkemidler, deres rapport om klima og menneskerettigheter. Så det passet jo veldig bra, så jeg var med å skrive vel tre av kapitlene i den, et av dem handlet akkurat om ja, klimafordrevne og deres menneskerettsvern. Og før jeg begynte der, så jobbet jeg jo egentlig med noe helt annet, et helt annet felt. Men jeg fikk også et engasjement i Changemaker. De hadde lyst til å finne noen som egentlig ville kunne skrive en rapport om akkurat det jeg hadde skrevet master om omtrent, så fikk jeg skrive en annen oransje, fin liten rapport også. Så det er jo veldig, veldig hyggelig. Og så det har vært veldig relevant for den jobben jeg endte opp med å få. Jeg jobber med ganske mange forskjellige menneskerettslige felt, noe litt mindre med klima enn det jeg gjorde i begynnelsen. Men det har fortsatt vært veldig nyttig. Og så har jeg jo også nytte av det på fritiden. Jeg har fått litt verv og sitter litt sånn fagutvalg for klima- og miljøspørsmål og sånt der jeg forbrukte også. Så ja, det var en relevant masteroppgave jeg skrev for det jeg driver med nå. Det er det absolutt. Så bra å høre. Ok, vi begynner å nærme oss slutten nå, men før vi tre er ferdige så har jeg bare lyst til å spørre om dere egentlig har noen gode tips til de studentene som ser på nå, som har lyst til å skrive en oppgave som setter fart på den grønne omstillingen. Så vi kan starte oss der, Kristoffer. Jeg vil da kanskje finne en bransje som du synes er spennende selv, og så fordyp deg den, og så ikke være redd for å ta kontakt med aktører eller selskaper som jobber i den bransjen. For å undersøke eller diskutere problemstillinger eller høre om muligheten for å skrive for deres selskap. For det er alltid muligheter for det, og alle selskaper har lyst til å undersøke og forske mer på grønn omstilling. Anna, hva er ditt beste tips? Nei, det er jo akkurat det da. Jeg tenker jo også at hvis man har lyst til å føle at man bidrar direkte inn i det grønne skiftet, og at masteroppgaven faktisk skal komme til bruk, så er det jo en grei start å faktisk skrive oppgaven i samarbeid med noen som har et pågående prosjekt eller tenker på å begynne på et prosjekt. For da kan man jo nettopp komme med gode innspill som man kanskje ikke hadde hatt tid til å gjennomføre og utforske på samme måte hvis man ikke hadde hatt den gratis arbeidskraften i et halvt eller et helt års tid. Så det var jeg veldig fornøyd med. Mina, hva er ditt beste tips? Ja, det er litt som mest Kristoffer nevnte, egentlig det å ikke være redd for å ta kontakt med folk og banke på litt dører og høre, for det sitter nok av folk rundt omkring på kontor, enten i bedrifter eller på universitetet andre steder, og har nok mange ting de gjerne skal ha gravd mer i, som gjelder klima og grønn omstilling og alt mulig, som de ikke nødvendigvis har tid til å se på selv. Og så som jeg nevnte litt i sted, akkurat klimaretten er liksom et veldig ungt felt. Det skjer veldig mye både innenfor menneskerettigheter, som er mitt hovedfagfelt, men også innenfor EU-retten, klimaregelverket eller selskapers klimaansvar, vurdering av klimarisiko, klimakvotesystemet, Norges klimaavtaler med EU og miljølovgivningen. Skjer det mye konsekvensutredningsregelverket, der skjer det jo kjempe mye, og også klimas utforhold til andre rettsfelter. Nettopp en høyesterettsdom i går som er veldig relevant for vindkraften, for eksempel, som handlet om samiske rettigheter. Så det skjer veldig mye, så det er nok av snacks i justen å grave seg ned i om man vil. Men det hjelper å banke på litt dører, for da får du kanskje hjelp til å få formet noen litt mer konkrete innganger til det man kunne tenke seg å skrive om, enn det man klarer selv i sitt eget hode. Så
Så bra. Det ble jo en veldig bra avslutning egentlig, fordi det jo omtrent det vi skal gjøre nå. Banke på noen dører og høre hva bedriftene egentlig trenger hjelp med, om de har noen forslag. Så da sier jeg tusen takk til dere tre. Og så for, ja, hvis dere som ser på har noen spørsmål, så kan dere stille spørsmål til alle de tre i Q&A-chatten. Og så setter jeg egentlig bare over til Ingrid Lomelde fra Aker Offshore Wind, som skal snakke om havkraft, havvindkraft. Og så hyggelig å få lov til å være med på dette. Jeg hadde en liten sånn runde på kontoret vårt når vi fikk spørsmål om å være med her, og det bare raste inn med gode problemstillinger. Så Mina og de andre som nettopp snakket har veldig gode poenger. Det finnes enormt mange ting å ta fatt i som selskapene trenger mer kunnskap om. Og kanskje en av de viktigste tingene dere kan gjøre, det er å få hjelp til å snevre inn oppgavene sånn at de blir konkret nok, til at de blir nyttige og til at de blir håndterbare, tror jeg, i en mastersammenheng. Så. Jeg er altså bærekraftsdirektør i Aker Offshore Vind. Vi bygger flytende havvind primært over hele verden. Vi har prosjekter på tre kontinenter. Vi satser i Norge og håper å vinne bud på både Sørlig Nordsjø 2 og Utsira, men vi har også prosjekter i USA og i Sør-Korea og i Japan og i Sverige og mange steder. Og det er det jo mange norske selskaper som har, og som har problemstillinger de trenger hjelp til å finne ut av, som er globale. Så det jeg tenkte jeg skulle si noe om ganske sånn kort, det å prøve å ramme inn litt, i hvert fall hva som påvirker oss da og vår bransje. Og det er tre store problemstillinger som World Economic Forum har sagt er de største truslene mot verdensøkonomien. Det er klimakrisen, det er naturkrisen, og det er faren for økende sosial uro. Og det å jobbe med bærekraft, det handler om alle de tingene. Vi er nødt til å klare å bygge klimaløsninger, sånn som havvind er, men vi er nødt til å gjøre det på en måte som både kutter utslipp i vår egen produksjon, altså når vi utvikler havvindparkene, så er vi nødt til å gjøre det på en måte som reduserer og restaurerer naturmangfold, altså reduserer påvirkning på og bidrar til å restaurere naturmangfold. Og så er vi nødt til å gjøre det på en måte som er sosialt bærekraftig, som skaper arbeidsplasser og verdiskaping i de markedene hvor vi er til stede. Og så var det flere av de andre som var inne på at nå skjer det veldig mye på bærekraftsfeltet, og det gjør det. Det kommer nye lover og reguleringer hele tiden som påvirker markedet for havvind og for fornybar energi generelt. EU-taksonomien ble nevnt, det er regler for klimarisikovurdering og hvordan vi kan bidra til positiv måloppnåelse for SDG-ene, hvordan selskaper rapporterer og hvilke standarder vi bruker for det. Og snart kommer det også nye regelverk for hvordan vi ikke bare gjør klimarisikovurderinger og rapporterer på det, men også gjør naturrisikovurderinger. Der finnes det masse spennende problemstillinger å ta fatt i. Og så finnes det en del lover, sånn at de som studerer juss har ganske mye å ta fatt i fremover. Det har for eksempel nettopp kommet en egen åpenhetslov i Norge. Det finnes en ny lov om diskriminering og mangfold. Det finnes en ny lov om bærekraftsrapportering. Så alle disse nye lovene og regelverkene, hvordan norske selskaper bruker de og implementerer de og bidrar til å drive positiv endring med det lovverket i bunn, er viktige problemstillinger for oss. Så skulle vi jo være veldig kort, så jeg har prøvd å trekke opp noen få problemstillinger innenfor noen av de fagfeltene som jeg tror dere representerer. Det er kanskje øverst i høyre hjørne, så har vi juss, og det har vi vært inne på litt allerede, og der er det noen problemstillinger som kunne vært interessant å se på. For eksempel, hvordan ville det
hvilke implikasjoner vil det få hvis den norske naturmangfoldloven som I dag gjelder innenfor 12 nautiske mil, hvilke implikasjoner vil det få hvis den skulle gjelde hele veien ut I hele norsk økonomisk zone? Hvordan vil det påvirke for eksempel havvindbransjen, men også andre næringer til havs? Det en spennende problemstilling som ville vært interessant å få vite mer om. Så har vi jo en havenergilov I Norge. Den ble vedtatt for ja, omtrent 10 år siden, og det hadde vært interessant å se på hvilke effekter har den loven hatt, hva har den egentlig ført til, og det andre land som har tilsvarende lovverk, og hvordan har de brukt sine lover for havenergi. Så har vi også åpenhetsloven som jeg nevnte, som helt ny av, og som trer I kraft fra 1. januar til neste år. Den handler om hvordan selskaper må sikre at de rapporterer åpent om sosiale og bærekraftige forhold I hele verdikjeden sin. Så helt ned til underleverandørene sine, helt til hvordan produksjonsleddene ser ut. Og det ingen som har gjort det enda, så hvordan kan vi bruke det lovverket og bidra til å skape en positiv sosial endring? Det viktig. Vi nesten ferdige allerede? Da må jeg være veldig kjapp. Skal jeg hoppe over til samfunnsvitenskap da? Fra klimakrise til sosial krise, det det mange av oss som opptatt av. Vi opptatt av å løse klimakrisen, men vi må gjøre det uten at det får negative sosiale konsekvenser. Så hvordan kan vi bidra til å få jobber som overføres fra de næringene som kanskje ikke skal fortsette å være like aktive I fremtiden, og skape bærekraftige arbeidsplasser for de menneskene I nye næringer? Så jeg har tatt med et bilde fra havbunnsmineraler, fordi en av tingene jeg lurer veldig på, hva ville de politiske og sosiale implikasjonene av utvinning av sjeldne jordmetaller være I gruver versus det å drive med utvinning til havs. Det ingen som har drevet utvinning til havs enda, vi vet ikke hvilke konsekvenser det får, men fornybare energiprosjekter store etterspørrere etter den type metaller vi trenger det hvis vi skal lage vindturbiner for eksempel. Så den tredje, så ser dere bompengepartiet, og det rett og slett fordi vi også trenger mer kunnskap om hvilke virkemidler som virker, og hvordan kan vi skape sosial oppslutning om klimavirkemidler. Så helt nede på naturvitenskap så det jo masse problemstillinger å ta fatt I, alt fra biologisk mangfold til hvordan vi utvikler ny teknologi for batteridrevne skip, for eksempel. Og på økonomi så det jo veldig mye som handler om sirkulær økonomi og hvordan sirkulære økonomimodeller kan brukes til å redusere ressursbruken, redusere kostnader og skape nye jobber. Og så lurer jeg veldig på hvordan vi kan bygge en økonomi som holder seg innenfor planetens tålegrenser. Og hvis noen av dere klarer å finne løsningen på det, da vi veldig interessert I å høre mer om det. Og med det så tar vi nesten kuttet. Ja, med det tror jeg. Så mye. Vi har veldig kort tid, så hvis dere har flere spørsmål til Ingrid, får dere nesten bare sende det I Q&A-chatten. Og så setter vi over til Oda Marie Ellefsen fra Greenstat, som skal snakke om hydrogen. Mitt navn Oda Marie Ellefsen, og så skal jeg snakke litt om grønn hydrogen. Jeg jobber I Greenstat, og vi mener jo at grønt hydrogen en veldig viktig brikke I den grønne omstillingen både Norge og verden står overfor. Så vi utvikler prosjekter I Norge og internasjonalt som relatert til grønn hydrogenproduksjon, med mål om å produsere og selge hydrogen til forskjellige markeder. Så verden bruker I dag ca. 70 millioner tonn hydrogen I året, og over 95% av dette kommer fra fossile råvarer, og det medfører store CO2-utslipp. Og som dere ser så det veldig mange fargekoder å holde styr på forskjellige måter å lage hydrogen på, men det viktigste disse tre. Nemlig grått, blått og grønt hydrogen. Så grått hydrogen produseres med bruk av fossile brennstoff, og medfører da disse store CO2-utslippene.
Men hvis man tar steget og fanger CO2, så får man det som kalles blått hydrogen. Hydrogen endrer ikke bare fargen, men fargekoden endrer seg. Hvis man skal ha grønt hydrogen, så må man over på en helt annen prosess, nemlig vannelektrolyse. Det vil si at vi spalter vann. Og dette krever veldig mye energi i form av strøm. Og for at det skal være grønt hydrogen, så må denne strømmen være fornybar. Så her har vi reaksjonsligningen for vannelektrolyse. Så vi bruker altså vann, H2, en god del strøm, og så produserer H2, altså hydrogen, oksygen og varme. Det er en veldig enkel prosess, og den har vært brukt i over 100 år, men den er plutselig veldig relevant i disse dager. Så for oss i Greenstat så ser verdikjeden litt sånn ut. Vi tar fornybar energi i en enden, bruker kommersielt tilgjengelig teknologi for elektrolyse og hydrogenlagring, og leverer da hydrogen til forskjellige markeder, transport på land, på vann, industrielle prosesser, eller eventuelt til eksport. Så da kommer vi til våre helt konkrete, men også veldig vanskelige problemstillinger. Grønt hydrogen, når, hvor og hvor mye? Og spørsmålet nummer to, hvilken rolle vil grønt hydrogen ha i Norge i 2030? Hydrogen har en rekke bruksområder og vil være relevant i flere sektorer som et ledd i omstillingen til lavutslippssamfunnet. Men i hvilke sektorer, på hvilke bruksområder det i Norge vil være hensiktsmessig å ta i bruk hydrogen, det vil avhenge av flere forhold, men det kan være en løsning der det i dag finnes få eller ingen andre nullutslippsalternativer. Så da har dere fått litt å tenke på, så jeg håper dere har blitt inspirert til å gjøre sånn også i Greenstat og making green happen. Så takk for meg. Tusen takk for det. Ja, da kan jeg egentlig bare sette rett over til Markus Bruns fra Storebrand. Hallo, mitt navn Markus Bruns, og jeg da nordisk bærekraftsjef i Storebrand-gruppen. Kom med slides nå, yes. Så Storebrand, for de som ikke kjenner dere, så vi Norges største private kapitalforvalter, og vi har mer enn da 1000 milliarder kroner under forvaltning for mer enn da 2 millioner kunder, hovedsakelig i Norge og Sverige. Og bærekraft er noe man jobber med veldig lenge, faktisk over 25 år. Når man snakker om klima, så jobber vi ofte egentlig med klima på tre forskjellige måter, enten gjennom oss som selskap, gjennom egen drift og alle de prosessene som vi gjør. Vi jobber også gjennom veldig mye gjennom innkjøpene våre, hvordan man kan sette krav og jobbe med leverandører, og det siste handler om hvordan vi investerer pengene våre, så man forplikter oss til netto nullutslipp innen 2050. En av de tingene som har blitt nevnt tidligere her i dag er jo at bærekraft og bærekraftsdata og rapportering er et veldig stort område som er veldig viktig, og det har vokst veldig i volym i løpet av de siste årene. Ikke bare har markedet for salg av ESG, altså som står for miljømessig, sosial og virksomhetsstyringsdata, vokst, men også det har kommet veldig mye rapporter de siste årene. Så du har jo dataleverandører som Dow Jones, S&P Dow Jones Sustainability Index, MSCI Sustainalytics, ISS, som alle vurderer selskaper basert på en hel rekke med indikatorer innenfor for bærekraft. Men at som alle gjør dette her litt forskjellig og dermed får litt forskjellige ratinger av selskapene. Og så er det også mer spesifikke leverandører som Equileap, som ser på likestillingsdata, eller generelt den sosiale biten, arbeidsrettigheter og så videre, og CDP som ser kun på klima. Du har også forskjellige rangeringer som Corporate Knights, Etisk Bankguide, Etisk Pensjonsguide, SHE-index for å nevne noen, og så har du også konsulenthusene som kommer opp med rapporter som Governance Group på ESG100 og PwC sin klimaindex. Men alle disse vurderer jo litt forskjellige og gir litt forskjellige rangeringer, så jeg tenker at et spennende område å dypdykke inn i kunne være å se på hva er forskjellen på hvordan alle disse leverandørene, rangeringene og konsulentene vurderer selskaper innenfor bærekraft, og hvorfor er dette her såpass forskjellig.
En annen ting som har blitt nevnt jo arbeidet som skjer innen EU. Der det veldig mye spennende som skjer nå på reguleringssiden. EU skal jo bli klimaneutral innen 2050 senest, og ser jo da at offentlige midler ikke strekker til. De har derfor kommet opp med EU sin actionplan for bærekraftig finans, som består da av tre på en måte, hovedmål, og da 10 underpunkter på det. Av disse så det kanskje spesielt to som kunne vært interessante for dere, eller for oss I finans, og kanskje også for dere som ser på her og dypdykker inn I. Den ene den såkalte offentliggjøringsforordningen, eller Sustainable Finance Disclosure Regulation, som det heter på engelsk. Dette egentlig et regelverk for å sikre transparens og åpenhet inn mot finansbransjen, og dele da alle forskjellige finansielle produkter, for eksempel fond eller pensjonsprofiler, inn I tre forskjellige kategorier. Enten de som artikkel 9-fond, som har hovedmål å drive en bærekraftig investeringer, for eksempel et konkret fornybar energifond. Du har artikkel 8, eller det som ligger I midten, som har som skal promotere miljømessige eller sosiale aspekter, men som ikke har det som hovedmål, for eksempel et fossilfritt eller et lavkarbonindeksfond, og så har du alle andre fond som artikkel 6/7, som enten så har en del av prosessen, men ikke trekker det fram, eller som ikke ser det relevant I det hele tatt. Så det på en måte et veldig interessant rammeverk, og der kommer det veldig mye rapporteringer og kopier som ligger bak de. I tillegg så har du EU-taksonomien, som også ble nevnt her tidligere. Og det jo et klassifiseringsverktøy for å kunne hjelpe investorer å ta velinformerte grønne investeringsbeslutninger. Det nå 6 forskjellige miljømål som skal dekkes, og frem til nå I første delen av taksonomien så det kun de to første som dekt inn I definisjonsrammeverket. Så det å begrense klimaendringer og å tilpasse til de klimaforandringene som kommer. Så for å kunne regnes som grønt, så må du tydelig bidra til minst ett miljømål. Du må ikke gå på bekostning av et av disse andre 6 målene, og du må leve opp til sosiale minstestandarder. Så jeg tror innenfor taksonomien og offentliggjøringsforordningen og alt det som kommer fra EU, kan det være spennende temaer å skrive. Yes, takk for meg. Ja, tusen takk til deg. Da kan jeg sette videre til Paula Garcia Rosa fra Sintef Energi. So good evening, everyone. Here's Paula from Sintef Energy Research. In the next 5 minutes, we'll be talking in English. Sorry, my Norwegian is not very good yet. And we will talk a bit about offshore energy and a few challenges for harvesting offshore renewables that could be relevant topics for your master's dissertations. Well, we know that the ocean is a general source of renewable energy in the form of offshore wind, which can be harvested by fixed or floating offshore wind turbines, solar irradiation that can be harvested by floating solar panels, and tidal and wave energy, which can be harvested by different types of ocean energy technologies, for example, the point absorbers. So these technologies, they have the potential to provide carbon-free power to supply industries, homes, to supply also remote islands, and also to power blue economy activities, for example, oil and gas platforms, shipping, aquaculture, and also in the production of green hydrogen. But despite the potential and benefits, offshore renewable technologies are still emerging technologies with different degrees of maturity, where offshore wind power is the most mature technology among them. But in general, these technologies, they are still immature compared to other traditional ways of generating power. And they face a series of challenges that must be solved before they are able to realize their full potential. So here we have just a few examples of these challenges. Regardless of the type of technology we are talking about, these systems, they must be designed in such a way to minimize the negative impact on the local marine life.
And here we can talk about, for example, doing an assessment of the environmental impact from any of these renewables, and also to consider environmental aspects in the design. And then we also have another challenge that offshore renewables, the devices will likely be located in harsh environmental conditions and in areas with almost no existing power grids. So this corresponds to high capital costs and high electricity prices. And then finally, we have two examples focusing more on the engineering science side. Again, regardless of the type of technology, there will be a trade-off to solve. For example, between maximization of power in a farm of devices and reduction of structural loads, taking into account the interactions between the units, between the devices and the environment. For example, when we are in a wind farm, we have the interaction between wind turbines and the atmospheric flow. And when we are in a wave farm, we have the interactions between the waves and the hydrodynamics of oscillating bodies. So we should consider this in our maximization problem. Another challenge is on the power grid side, and is related to the operation of the power systems and the reliability of supply, because these renewable sources, they are intermittent sources. And they do not provide the same inertia response of traditional power plants. So this was just a sample of open challenges for harvesting offshore renewable energy. These challenges and others are being addressed for offshore wind and wind energy in general in the Norwegian Research Center named Northwind, which is hosted by SINTEF Energy Research. If you're interested in offshore wind, I invite you to just take a look at the website of the center. Thank you, and enjoy the seminar. Ja, tusen takk til deg. Ja, det går ganske fort unna, men vi bare kjører på videre. Så nå kommer Annika Rødseike fra Entro. Jag tror jag hör dig nu. Ja, fint. Ja, nu hör jag dig inte. Nu hör jag dig. Nå, från. Tack för invitationen. Tack så mycket. Annika heter jag och representerar Entro här idag. Jeg jobber i Entro som forretningsutvikler og operativ rådgiver. Og bare for, jeg tror det relevant å si det i dag, for jeg håper og tror det noen samfunnsvitere der ute, så selv om 90% av mine kolleger er ingeniører eller teknisk utdannet, så er det altså en klimapsykolog som jobber her i Entro. Og det, så det er plass til oss med å sikre mangfold i næringslivet, det er bra. Nok om det. Entro er et klima- eller en energi- og miljørådgivningsbedrift. Og vi jobber med det vi mener er noe av det viktigste vi kan jobbe med. Det er denne blå delen her i scenarioet til IPCC, som sier noe om at de løsningene vi kjenner til i dag, så står en effektivisering for en 44% av den løsningen hvis vi skal oppnå et nullutslippssamfunn. Vi skal jobbe i flere ender. Vi skal jobbe med fornybar energi, vi skal jobbe med tekniske løsninger, teknologi. Men vi er nødt til å begynne i den smarte enden, mener vi, og det er å ikke sløse med ressursene våre. Og som vi ser her, det har kommet rapporter som viser at det potensialet der er like mye som norsk vindkraft. Det betyr ikke at vi ikke skal jobbe med vindkraft i det hele tatt. Vi skal jobbe i flere ender, men potensialet er ekstremt stort. Og Entro jobber med både med energi, avfall og vann, så flere ressurser altså. Dette betyr jo at vi sparer CO2. Så det er jo kanskje et overordnet spørsmål. Hvorfor, hvis vi ser på mediebildet i dag, hvorfor snakker vi for lite om effektivisering? Er det litt usexy? Er det litt kjedelig hvis vi sammenligner det med nye teknologiske løsninger og så videre? Se på den svære biten i den grafen. Synes dere det er speilig mediebildet for eksempel? Det synes jo ikke kanskje vi.
Så, men i ser potentialet där ute med entrobriller så ser man alltså att potentialet ligger fra, ja, i alla fall 20% på de flesta projekt med tar i mellan 10-20%. Och men man huskar här med jobbar i byggbranschen eller med jobbar i eiendomsbranschen så sett och i industri. Så här är det vanvittige størrelser man snakker om. Alltså ta ett exempel UiO, de är 600 000 kvadratmeter, de sitter på så mycket bygg och det tillsvarar extremt mycket energi och det som igen tillsvarar pengar. Så för de som sparte med på 3 år, nästan 25% tillsvarar 82 miljoner kronor rätt på bunnlinjen, rätt in i andra projekt. Vi kan inte slösa bort de pengarna i den period med nu. Så där har Entro ett mål om att bli bäst på detta och stickor är alltså reducera den risken knutet om omställningen. För stickor är lönsamt blir detta vanskligt. Och där har vi helvis fått finansnäring på lag nu när de ställer krav EU-taxonomin som har lite nämnt. Vad är ett grönt bygg? Hvis du har ett grönt bygg att visa till så får du bättre lån. Och där kommer vi då igen. Du måste måla ut hur mycket du brukar för att kunna spara. Så vi är på rätt väg. Jag ska inte säga något särskilt mer om oss, men jag kan sitta säkert och lura på hur får du den här sparingen till. Kort sagt, vi jobbar på väldigt många måter och på väldigt många tekniker. Och vi jobbar från det vi kallar från fyrrum till styrrum. Alltså, vi jobbar med miljöhjältarna våra, som vi kallar de vaktmästarna, driftarna. De som skruvar och vänder på allt i byggande vår vardag. Helt upp till där det blir tagit strategiska beslutningar, alltså på ledelsesnivå. Alla må med och vi jobbar i hela det spektret. Till hodepinne våra, vi lurer på massa forskjellige overordnet, altså hvorfor har vi ikke mer fokus på effektivisering. Andre problemstillinger vi ser på når vi skal gjøre disse effektiviseringene, så har du noen som eier bygget, noen som leietakere. Hvem skal ta, hva er insentivene for å investere i disse tiltakene? Hvem får på en måte gevinsten? Nummer to, det er disse heltene våre som er på gulvet, de har for lite kunnskap. Det er ikke konsulentene som skal styre dette her, men vi skal inn og hjelpe oss å komme ut igjen. Vi har prøvd med kurs og alt slags, men hvordan skal vi øke den? Det er nødt. Nummer tre der, det går på dette med at dere skal kanskje tro utifra det vi ser i media og flotte festtaler og nettsider at det jobbes mye med bærekraft i alle selskaper. Det gjør det i stor grad mye mer enn bare for 5 år siden. Men allikevel, hvordan får vi diskusjonen og vurderinger rundt bærekraft og det grønne skiftet være like prominent som økonomi i ledergruppene? Stort spørsmål. Så er det nummer 4, liten personlig favoritt der. Vi vet jo at holdninger fører til handling. Og man har masse spørsmål som jeg ikke helt klarer å svare på. Hvorfor er det så greit å sløse med energi, virker det som, når den er så billig? Hvorfor følger de ikke regelverket? De skulle ha energimerket byggene sine i 2010. Hvorfor kommer de nå, 10 år senere? Hvorfor velger de vekk de der kjente gode løsningene? Ja, mange spørsmål. Og så er det nummer 5, interessant. Hva er det som driver selskapene? Hvordan responderer de ulike målgruppene, altså privat og offentlig, på ulike insentiv? Altså, hva er det sertifiseringer? Hva er det som driver? Det har vi virkelig tenkt oss en oppgave. Og så er det den store paraplyen igjen, effektspørsmålet. Vi skal gjøre vår del av jobb med effektivisering, men samfunnet skal elektrifiseres, alle skal kjøre elbil og alt. Det er en vanvittig trykk på nettet. Så hvordan, dette er et stort spørsmål, men hva gjør vi med effektproblemet? Det tror jeg var det jeg hadde, så jeg håper noen vil ta kontakt. Tusen takk. Neste som skal på er Tord Hustveit fra Statkraft.
siste årene har vært kvoteprisen i EU. Og kvoteprisen driver omstilling ved at det blir dyrere å investere i fossil energi, og det blir dyrere å kjøre kraftverkene som går på. Tradisjonelt blitt satt av en sånn fuel switch mellom kull og gass. Hvis gassprisen er høy, så brukes det mye kull, men da blir det også store utslipp, og da går kvoteprisen opp. Er kullprisen høy, så er, brukes det lite kull, og kvoteprisen går ned. Mens vi investerer jo da i fornybar energi, men siden prisen settes på marginen, så påvirkes jo verdien av den fornybare energien vi produseres, mye av kvoteprisen. Og for alle som synes strømprisen er høy nå, så er det fordi både kull, gass og kvoteprisen er høy på samme tid i Europa. Men nå som fornybar energi har blitt billig, og det investeres mye i fornybar energi, så endres kraftmarkedene raskt. Og en ting som er i ferd med å skje, det er at det blir, vi er i ferd med å fase ut kullkraft i Europa, og da vil du ikke lenger få den fuel switchen. Og da blir spørsmålet, hvordan påvirker det kvoteprisen? Og her er det også veldig mange spennende problemstillinger opp mot EUs Green New Deal og Fit for 55, hvor du da får nye sektorer inn i kvotemarkedet, og man på sikt diskuterer om også bygning og transport kanskje skal bli en del av det samme kvotemarkedet. Det er ikke foreslått enda, men det kan skje. Så hva skjer da med kvoteprisen når det blir mindre fossil energi i kraftmiksen, og hvordan kommer den til å bli satt i fremtiden? Det er en spennende problemstilling som jeg tror kan ha mye å si for selskaper som investerer i fornybar energi. Og så er det et enda større spørsmål som ligger enda litt lenger frem i tid, men det er hva skjer når det ikke lenger er marginalkostnader i kraftmarkedet? For i dag settes prisen ved at i de fleste europeiske markeder, ved at alle selskaper byr inn, sier de vi er villige til å produsere for denne prisen, og så settes da prisen på marginen. Men når du får mye vind og mye sol, så blir det mindre produksjonskapasitet med marginalkostnad, og da må prisen settes på en eller annen måte. Og hvordan det skjer kan ha betydning for hvordan prisen blir i fremtiden, og siden investeringer i fornybar energi ofte har en lang tidshorisont, så er det viktig hva som skjer om 10, 20, 30 år med kraftprisen. Kanskje ikke akkurat på investeringen som skjer i dag, men ganske snart vil det bli et ganske stort spørsmål for kraftbransjen og andre som ønsker å investere i fornybar energi. Så har vi i samme kategori en problemstilling jeg synes er veldig interessant, og det er i takt med at man får stadig mer energi som er avhengig av vær, men samtidig så er jo vær i endring på grunn av klimaendringer. Og klimavitenskapen er veldig god og kan si veldig mye om hva som skjer 30, 40, 50, 60, 100 år fram i tid med klima. Hvordan vil 2 eller 3 graders oppvarming slå ut på været i et område om 50-60 år? Det vet vi mye om. Men det vi ikke vet så mye om er hvordan klimaendringer påvirker været 10-20 år fram i tid, kanskje også 30 år fremover i tid. Men for noen som investerer i fornybar energi, så er jo ikke det nødvendigvis det mest interessante hva skjer med klima om 100 år, eller hva skjer med tilsig av vann om 100 år, for da er den investeringen nedbetalt, sannsynligvis også reinvestert. Men det er veldig interessant hva skjer om 10 år, hva skjer om 20 år, som er den tidsperioden hvor man da nedbetaler de investeringene man gjør i dag. Så masteroppgaver eller studier som viser endringer i værvariabler, for eksempel endring i vind, eller endring i tilsig over Norden, Europa og Sør-Amerika er ting som er interessant for et selskap for en sånn Statkraft. Det er området vi ser mye på, men det er klart sånn dette vil jo gjelde over hele verden. Og det er nyttig for langsiktige prisprognoser, det er viktig for investeringer i vind og vann og i vannkraft. Så ja, det var noen ting som vi finner interessant. Tusen takk, Tord. Det var veldig spennende. Da er vi sånn cirka halvveis i presentasjonene, og neste som skal på er Morten Front fra Klimapartnerne. Hallo, mitt navn er Morten, som sagt så kommer jeg fra Klimapartnere Agder. Vi er da et nettverk i dag på over 60 bedrifter, bare i Agder, som jobber for en grønn omstilling.
Og vi har jo også gått nasjonalt etter at vi startet i Arendal for 12 år siden. Så til sammen så har vi jo da over 300 partnere. Dette er blant de vi har i Agder. Og våre mål er jo da å stoppe utslipp, slik at vi klarer å beholde 1,5-gradersmålet som er gjort i Parisavtalen. Og vi ønsker å bruke samarbeid for å kunne nå disse målene. Vår metode er ganske enkelt. Det må være forankret i toppledelsen i selskapet at man ønsker å kutte klimagassutslipper. Selskapene som er med er nødt til å være miljøsertifiserte, og de er nødt til å drive systematisk miljøstyring. Dette hjelper vi de med et klimaregnskap som leveres hvert år. Og da får de også kontroll, mer kontroll på sine utslipp. Hva som mangler hos oss i dag, som jeg merker, jeg er jo nystartet i selskapet. Jeg har jobbet der nå i 2 måneder. Og det som jeg merker først er innsikt. Litt mangel på innsikt, hvor bedriftene egentlig ikke helt vet hvor de har utslipp. Og det er viktig at de blir bevisstgjort på hvor de har utslippene sine, slik at de kan jobbe målrettet mot kutt. Jeg synes også det mangler insentiver, og det hører vi også fra våre partnere. Og det kan være et politisk mandat eller støtte for å gjøre det dyrere med utslipp, og støtte løsninger som har positive effekter. De er også avhengig av forutsigbarhet og støtte, slik at bedriftene skal tørre å satse på nye markeder, hvor etterspørselen ikke er helt til stede enda. Samtidig så er det også behov for risikotakende ledere, eller ledere som ønsker en reell endring, som tør å ta tak i problemene, og det er jo litt derfor vi også prøver å forankre det her i toppledelsen i selskapene. For å ha edge på klima- og gassutslipp, det kan være et stort grunnlag for konkurransefortrinn. Og så er det jo en kunnskapsmangel i mange bedrifter, hvor gjerne omstillingen sitter litt, det går tregt, og det finnes så utrolig mange muligheter der. Og særlig er det da mangel på kunnskap rundt sirkulære økonomiske prinsipper. Jeg er økonom, så det er litt viktig for min del. Og da gjelder det særlig kunnskap som ligger rundt innkjøp, da, som vi ser mye på. Og så er det jo da kommet en del prosjekter i Agder, som jeg synes er veldig interessant, og som man fint kan skrive en masteroppgave om. Og for det første så har vi da Langemyr, som er en konsolideringsterminal under et prosjekt som pågår nå, hvor varer fra vei, vann og tog møtes, og hvor det også skal startes en hydrogensatsning for å kunne bruke hydrogen som drivstoff til blant annet vann og veitransport. Her kan man jo se på flere fordeler og ulemper ved å samle gods på et sted. Og da både miljømessig og økonomisk, men også for menneskene som bor rundt. Det hadde også vært veldig spennende å få til masse oppgaver på synergiene i industrien i Agder. Vi har jo flere prosessindustrier i Kristiansand, blant annet Henning Olsen, Glencore og Elkem. De ligger ganske tett, de ligger også veldig tett på bebyggelsen. Så her er det jo fullt mulig å bruke biprodukter andre steder i samfunnet. For eksempel hos Glencore så produserer de både ammoniak og hydrogen som et biprodukt, og dette kan jo da brukes som brensel for biler eller skip. Det produseres også en del varme ved disse industristedene som kan brukes til fjernvarmeanlegg. Og det er en del avfall som kommer fra disse produksjonsstedene som også kan brukes andre steder. Og det handler jo på en måte om å finne en felles faktor. Henning Olsen for eksempel, jeg kommer jo litt tilbake til de, men de bruker en del av sine matfall til å mette griser, slik at de ikke bare skal bli forbrent og kastet, eller kastet og forbrent. Og litt tilbake igjen til Henning Olsen, de har jo akkurat fått på plass et nytt avløpsrenseanlegg. Og vi var på besøk hos Tibo forrige fredag, og da lurte de på, ok, hvordan skal vi bruke det produktet vi får ut nå? Det er rent nok til å slippe ut i vannet, ut i havet, men det er kanskje litt sløsing.
Og enda et mer spennende... Ja, beklager. Jeg får bare si noen avrundende ord, så går vi videre på neste. Det kan jeg gjøre. Hjemmebruksemballasje og Agder Symbiose, som et sirkulær prosjekt i Agder. Så ta gjerne kontakt hvis det noe av det her som hørtes spennende ut. Super, tusen takk. Så det bare å ta kontakt i chatten eller på mail etterpå. Og neste som skal snakke for oss nå Magnus Brunhildsrud Andersson fra Norse Samfunn. Så velkommen til deg. Det lyd? Nå kan vi høre deg. Ja, så flott. Vi kan ikke se deg, men vi kan høre deg i hvert fall. Ja, men kanskje sånn. Da kan vi se deg også. Nei, men veldig hyggelig, veldig, veldig hyggelig å bli invitert og veldig interessant å høre på hva alle andre her har å si. Og selvfølgelig veldig trivelig å komme etter en av våre partnere, klimapartnere Agder, så det veldig stas. Jeg heter Magnus Andersson, jeg forsker i Norse Samfunn, der jeg for tiden jobber med grønn omstilling i maritim sektor. Men jeg skal først her presentere litt Norse, og så løft frem noen avdelinger som jobber med grønn omstilling, og så skal jeg vise noen ulike temaer eller noen ulike spørsmål for en grønn master. Norse er en ganske stor bedrift, forskningsinstitutt, 750 ansatte og omlag en milliard i omsetning, og vi har mange nasjonaliteter og veldig mange prosjekter, veldig mange kunder, jeg tror det hold med informasjon. Vi har fire strategiske innsatsområder, som dere ser her, trygg samfunn, bærekraftig energiproduksjon, klimautfordringer og bærekraftig hav og kyst, som spenser over alle våre tematiske grupper og prosjekter. Jeg vil bare nevne noen få av dem. Det ene er jo klima. Der vi holdt på en del med klimamodellering, overvåkning med drone og fly og kartlegging. Også miljø, der vi ser på miljøendringer, fjord og kyst, bærekraftig og miljøvennlig oppdrett for eksempel. Også det som jo, der jeg jobber, samfunn, der vi ser på konsekvenser av klimaendring. Vi ser også på valg, politikk, samarbeid, men det jeg har lyst til å frem her er jo viktigheten av samfunnet og viktigheten av menneskene. For det er tross alt samfunnet og menneskene som er konteksten for alle grønne masterer. Og der er jo vi Norse veldig interessert i alle som skriver master om dette på de andre feltene jeg har nevnt, men også spesielt på samfunnet, og håper jo at folk tar kontakt med meg eller andre i Norse, de synes det er interessant. For vi har veldig lyst til å komme i kontakt med unge studenter som har vilje og visjoner og masse energi til å skape endring. Som dere ser her, så er det jo en del samfunnsfaglig kunnskap som det er behov for. Altså, hvordan skapes denne politikken for dagens, og kanskje ikke minst morgendagens utfordringer? Og står lokalmiljøene klar for å omstille seg dette? I tillegg så er vi jo veldig interessert i fremveksten av forvaltningsregimer for hav og kyst, for vi kan jo omstille oss, men hvordan skal dette forvaltes? Hvordan vokser også denne politikken fram? Vi er jo også interessert i sirkumpolart miljøsamarbeid. Hvis noen er interessert i internasjonal politikk, har vi et godt miljø for det. Og vi har også akkurat startet et prosjekt for å se på internasjonalt samarbeid for å hindre plast i havet, da spesielt også med Arktis som tema. Jeg har noen flere spørsmål som kanskje kunne sette noen ideer i gang, og det er jo knyttet til det jeg jobber med her, med grønn omstilling i maritim sektor. Og det er flere som har vært inne på det her, for hva må til for at flertallet av skipene og bedriftene skal bruke grønnere drivstoff og energikilder? Og hvilke forventninger har myndighetene og bedriftene og motsatt? Altså er det sånn at her sitter redere og skipsbyggere og bedrifter og venter på at staten skal bygge infrastruktur eller finansiere infrastruktur, mens kanskje myndighetene sitter på andre siden og lurer på når skal næringslivet begynner, sånn at de kan komme støttende til i etterkant.
Og hvordan innretter vi oss, kanskje spesielt verftene, for fremtidens båter og energityper? For båter har lang levetid, de må ta en avgjørelse I dag som vil ha konsekvenser I 30 år fra båten blir bygd. I tillegg det jo en del konflikter, det arealkonflikter, for eksempel I forbindelse med havvind, altså det hav... Vindmøllene står der det attraktive fiskefelt. Det også omstilling av fossile bedrifter. Hva planen videre? Hvordan skal man få til den omstillingen? Og selvfølgelig det jo noe knyttet til sirkulær økonomi og bruk av søppel her med risikovillig kapital, skatt, avgift og bransjekrav. Så jeg tror det holder og håper at det har gitt noen spørsmål her ute som dere kan tenke på, som jeg håper dere har lyst til å ta tak I. Og vi I Norse selvfølgelig svært interessert I kontakt og hjelpe dere med, med spørsmål dere skulle ha I forbindelse med mastergraden. Så lykke til! Takk, takk. Ja, så da det bare å ta kontakt med Magnus Gjøtrid hvis dere vil snakke med han. Og neste på programmet Charlotte Volpe fra Seaweed Solutions som skal snakke om tare og hvordan man kan bruke det I bioenergi. Velkommen til deg. Sånn, hører dere med? Ja, vi kan høre deg. Ja, så bra. Hei alle sammen og velkommen. Jeg heter Charlotte og jobber som biolog på Seaweed Solution. Seaweed Solution en bedrift, en norsk bedrift basert I Trondheim, som jobber med å utvikle dyrking av tare som en ny industri I Norge. Og et stort fokus for oss å finne ut hvordan vi kan faktisk dyrke tare på en mer smart og energiren måte. Men hvorfor faktisk tare så viktig? Behovet for bærekraftig matproduksjon og tiltak mot klimaendringer har de siste årene ført til en økt interesse for dyrking av tare og andre typer makroalger. Tare kan hjelpe med å dekke matbehovet og hjelpe til som fôr til dyr og forskjellige typer materialer som kan skapes av tarebiomassen. Og tang og tare har faktisk også blitt definert som fremtidens biomasse. Det stort fokus på bærekraft, minimal bruk av ressurser. Tang faktisk bruker kun CO2. Sollys og naturlige næringsstoffer som I sjøvann til vekst, så det ingen bruk av fôr, gjødsel, ferskvann eller landbruk. De skaper også viktige økosystemer, de bidrar til å gi mat og skjul for forskjellige typer fisk og smådyr I havet. Det ekstremt skalerbart, det stort potensial for oppskalering I Norge og økende etterspørsel som mat, fôr, bruk I bioplast og bioenergi, Og så det faktisk en veldig god timing. Vi treffer på trender som tare, som for eksempel kjent som en superfood nå. Og det jo veldig, veldig bra for klima og helse og inn I ja, blå økonomibildet. Ja, oss på Seaweed Solutions da, vi som sagt I Trondheim, og her har vi kontor og klekkeri og forskningslab, men vi samarbeider mye med Frøya, der vi har sjøanleggene vår, og prosessering skjer på Hitra, der vi har Hitra Mat som partner. Og her har vi rent og kaldt vann fra Tanterhavet, som veldig viktig for vekst av tare. SES dekker verdikjeden fra klekkeri til prosesserte råvarer til business to business. Og det tenkte jeg å snakke litt om I dag, det flaskehalser som vi har I klekkeri og prosessering. Så for det første så har vi et rent biologisk problem. Optimalisering med tanke på volym, biomasse og kvalitet av tare. Så vi har ønsket om å undersøke genetisk variasjon av forskjellige typer tare og Saccharina latissima da, for å identifisere økotyper som mer egnet for kommersialisering og identifisere ideelle lys, næring og temperatur, vekstforhold.
Og så når det gjelder prosessering da, så det en veldig ekstremt kort høstperiode når det gjelder tare, og det i en måned som cirka fra midten av april til midten av mai. Og så optimalisere akkurat den prosesseringen og høstingen vil føre til storskala produksjon. Det kan også være mulighet til å utvikle mindre energikrevende prosesseringsmetoder som kan være et alternativ til tørking og frysing, som for eksempel fermentering av biomass som vi har akkurat nå. Et veldig stort prosjekt om akkurat det her, som veldig spennende. Vi blir veldig spent å se på hva resultatene blir på det. Hvis det skulle være noen spørsmål, så det bare å ta kontakt, enten med meg eller med andre som jobber med meg. Så takk for det. Tusen takk for det. Nå skal vi fra tare og over til grønn skipsfart. Så da kan vi ta imot Kristoffer Bøhmer fra DNV, grønn skipsfartsprogram. Nå hører jeg deg. Ja, det hører jeg. I begynnelse så har vi utvidet år for år, og per i dag så vi opp mot 100 ulike partnere som representerer stort sett hele verdikjeden innenfor den maritime næringen. Nytt av 2020 er et eget støttet initiativ fra Klima- og miljødepartementet som skal bidra til å få fart i flåtefornyelsen i Norge. Så vi jobber da mot både rederier og mot vareeierne, altså de som kjøper transporttjenester, for å hjelpe de til å komme et hakk videre og kunne forhåpentligvis få bestilt skip som da er nullutslippsskip. De to største prosjektene som vi har jobbet med til nå er to prosjekter som har fått ganske mye oppmerksomhet, i hvert fall innenfor maritim bransje. Det er Heidelberg og Felleskjøpet som nå er ute og skal bestille et skip som skal gå på hydrogen. Og så har vi Veidekke som er ute akkurat nå midt i en tenderprosess i forhold til to skip som de skal bruke til asfaltdistribusjon, som skal gå på da hydrogen. Disse anbudene ser vi nå at de har skapt enorme ringvirkninger da i den maritime næringen i Norge, og vi har fått ganske mange selskaper som nå har engasjert seg, og som antageligvis bare har ventet på muligheten for å kunne konkretisere de konseptene de allerede har tenkt litt på. Problemet er, som har vært nevnt tidligere i dag også, grønn transport, det lønner seg ikke. I hvert fall ikke enda. Per i dag så koster et grønt skip, eller et skip med meget lav eller nullutslippsskip, koster ca. 50% mer enn et konvensjonelt skip. Vi vet at alternative karbonnøytrale drivstoff, som for eksempel hydrogen og ammoniakk, det koster minst tre ganger så mye som fossilt drivstoff. Og i tillegg så er det en stor usikkerhet til hva slags teknologi man skal velge, og til hvilken pris vil de ulike drivstoffene være tilgjengelige. Så derfor har jeg satt opp et par spørsmål som vi jobber med, og som er ikke så helt enkle å svare på, men som er veldig relevant i forhold til det vi jobber med. Og det første spørsmålet handler om dette med hvor skal den ekstra kostnaden komme, eller hvor skal den belastes i forhold til dyrere transport. Jeg tror det ingen tvil om at selv med ny teknologi og med større konkurranser og større produksjonsvolymer, så vil transport være dyrere i fremtiden. Så er spørsmålet hvem skal ta denne kostnaden.
Og vi tror at en måte å begynne på at staten bruker sin innkjøpsmakt og på en eller annen måte premierer og stimulerer til lave utslipp gjennom sine anbudsutlysninger. Så spørsmålet egentlig hvordan kan det gjøres på en best mulig måte? Spørsmål nummer to handler om dette med, og jeg tror faktisk han i Norse var inne på ikke akkurat det samme tematikken. For disse nye karbonneutrale drivstoffene så er de per i dag ikke tilgjengelige, eller de har en veldig høy kostnad. Og typisk tilbud og etterspørsel sier litt om at lav produksjon, det gir lav tilgjengelighet og høye priser. Og det gir da stort sett ingen kunder. Og vi trenger å få i gang dette markedet, og vi trenger å få bygge ut produksjon og infrastruktur uten at man har et eksisterende kundegrunnlag. Hvordan gjør man det i samarbeid mellom myndigheter og næringen? Så nå ser jeg på klokka med at man har brukt akkurat 5 minutter, så da tror jeg egentlig bare takke for meg, og det er bare å ta kontakt i etterkant dersom man ønsker å diskutere disse spørsmålene eller andre spørsmål man har i forhold til dette med grønn skipsfart som vi da jobber mye med. Helt supert. Tusen takk. Nå har vi bare 3 stykker igjen på programmet før vi ferdig. Så dere har vært gode på å holde tiden, må jeg si. Nå vil jeg sette over til Christer Hoås fra Lerøy. Ja, hei sånn. Hører meg? Ja, vi hører deg. Da venter jeg bare på prestasjonen, så er vi i gang. Ja, hei sånn. Christer Hoås, samfunnskontakt i Lerøy Seafood Group. Jeg er altså da historiker med statsvitenskap, så jeg kunne jo hørt på dette her for 25 år siden. Så hadde jeg kanskje funnet noe interessant å skrive om. Ja, vi har en ganske ambisiøs, mål. Lerøy er et av verdens største sjømatselskaper. Vi er Norges største på trål, og vi er Norges største på hvitfiskprosessering, og vi er Norges nest største på produksjon av laks og ørret. Og omsetter for rundt 20 milliarder og har rundt 5000 ansatte, hvorav 3500 i Norge. Så vi ser på visjon og verdier, så har vi en ambisiøs målsetting, og da må vi gjøre noe for nå. Det som skiller oss fra de fleste andre selskaper innenfor sjømat, er at vi kontrollerer hele verdikjeden fra egg til ferdig produkt ut i butikk, og vi kontrollerer fra fisken, kommer over ripen og til den er ute i butikk. Og det gjør at når vi kjører en setter oss klimamål som vi har gjort, vi har satt et ganske ambisiøst såkalt Science Based Targets, kuttet 46% til 2030, det er jo da i tråd med 1,5-gradersmålet, så må vi kjøre en ganske god analyse for å finne ut hvor har vi utslippene våre. Og det som viser seg for oss er at våre utslipp, de er i all hovedsak i scope 3, det vil si de er utenfor vår egen verdikjede, men det er jo da på fôr. Og det er faktisk så mye som rundt 60% av vårt klimautslipp, det er knyttet til fôr, 63%. Og rundt 26% av vårt klimautslipp er knyttet til transport ut i markedene. Så vi kan, det største utslippene vi har i vår egen verdikjede, det er på bruk av fossilt brennstoff og da drivstoff, og da særlig trålerne. Men skal vi gjøre det som virkelig måler, så dere ser på den kaken her, så er det i scope 3 på fôr og transport. Og da er det sånn at da er vi også inne på tare. Det var veldig kjekt å høre Seaweed Solutions, for det de fortalte masse om de gode tingene med tare. Lerøy er gjennom selskapet som vi har sammen med Bellona, Ocean Forest, er vi Norges største produsent av tare. Og i tillegg så produserer vi blåskjell. Tare produserer vi nå 170 tonn, vi skal skalere opp til 400 tonn. Blåskjell, der er vi og tester ut og nærmere oss å kunne produsere industrielt nivå så vi kan produsere blåskjellmel til fôr, som jo er den store utfordringen her. Noe av det som er genialt både med tare og blåskjell er, som det ble sagt fra Sipsen, at taren binder CO2. Og i tillegg så tar den og lever av de næringssaltene som er utslipp fra lakse- og ørretproduksjonen, nemlig fosfor og nitrogen. Så det er det som kalles for integrert eller IMTA, et integrert havbruk hvor du har tareproduksjon i nærheten av oppdrettsanlegg. Sånn at det blir et slags kvotesystem, de fanger opp mye av de samme tingene som slippes ut. Blåskjell gjør nøyaktig det samme, filtrerer vannet, tar opp de samme næringssaltene, men i tillegg så er blåskjellskallet permanent binding av CO2. Det gjør det jo til nesten et enda mer genialt produkt enn taren, i hvert fall for vår del.
Ja. Så det vi gjør nå med taren er at vi fermenterer det. Og det gjør vi allerede ved høsting. Og så går det nå i all hovedsak så går vår tare til dyrefôr i Danmark. Kjempegode resultater fra forskning der nede i samarbeid med Universitetet i København. Vår tare går i all hovedsak til dyrefôr. Metanutslippene fra kyr som har tare i fôret reduseres med 30-40%. Tarmhelsen forbedres og det bruker mindre antibiotika. Det er lavere spegrisdødelighet og bedre tarmhelse for svin. Tare er et sånn vidundermiddel, ikke bare for mennesker, men også for dyr. Blåskjell, der har vi testet ulike metoder. Problemet vårt har vært å klare å skille bløtdelen fra skallet på en kostnadseffektiv måte. Det tror vi har funnet løsningen på. Nå ser Harald Sveie, vår forskningsdirektør, står der og ser stolt på resultatet. Så nå nærmer vi oss nettopp det om vi kan klare å skalere opp til industrielt nivå. Det tror vi. Og da reiser det seg en del problemstillinger knyttet til tare og blåskjell. Når det gjelder tare, så er det da behov for markedsanalyser på tareprodukter til human konsum. Både hvilke nisjer som går an å komme inn i, hvilke volum muligheter er det, hvor stort skal dette skaleres, produktutvikling, hvilke behov markedet har, og så videre. Og så er det blåskjell, så er det, som jeg sa, så er skallet en permanent binding av CO2. Så da er spørsmålet, hva skal vi gjøre med skallet? Og der har vi ikke foreløpig gå det lille, små volumene vi har nå i dag, altså vi har kanskje 40 tonn som vi har produsert i nå. Da går det til jordforbedring hos lokale bønder, som de mener det fungerer bra. Spørsmålet er, hva gjør du når du produserer 40 000 tonn? Hvordan kan vi utnytte og bruke skallfraksjonene? Bløtdelen går jo da etter planen til fôr til fisk. Annen spørsmålstilling er, hvilke insentiver er det for blåskjelldyrking i dag? I dag er det sånn at i Danmark så får danske bønder, om de får avgiftslette eller om de får en støtte, de husker ikke helt, men de får i hvert fall økonomiske insentiver for å dyrke blåskjell, fordi at det er såpass mye avrenning av fosfor fra landbruket i havet. Så dyrker det blåskjell som tar opp fosforen, og så graver de det ned i jordsmålet. Og da betyr det at for oss i Norge er det mye billigere å hente blåskjell fra Danmark enn å dyrke det selv, sånn som det er i dag. Og så er det en problemstilling som gjelder begge disse typene dyrking, både tare og blåskjell, og det er at arealbehovet, arealtilgangen. I dag reguleres dette innenfor akvakulturloven, men et havbruksanlegg det krever kanskje 60-70 meters dybde, men for å dyrke tare så trenger ikke den dybden i det hele tatt, sånn at vi har egentlig ulike behov, arealbehov, og der er det ikke et godt lovverk. Så det er den ene problemstillingen. Så en problemstilling til som vi avslutter med, og det gjelder alle typer nye fôrråvarer til fisk. Og det går på skalering. Det er egentlig litt av de samme problemstillingene som andre har vært innom tidligere når det gjelder chipsfart og så videre. I dag er det sånn at de største produsentene av insektmel i Norge produserer kanskje 500 tonn, og de skal skalere opp til 1000 tonn. Men bare et selskap som Lerøy kjøper mellom 220 og 250 000 tonn fôr i året. Så det monner ikke om de skal lære opp til 1000 tonn. Og det er det som er utfordringen for alle disse produsentene. Hvordan kan de klare å skalere opp til et nivå som gjør at de kan levere til næringen? For næringen tør jo ikke binde seg til produsent som ikke kan love leveranse. Og en produsent har vanskeligheter med å love å skalere opp til det nivået som det er behov for uten å ha en eller annen form for økonomisk garantierne støtte i bunn. Og det er der myndighetene da på en eller annen måte må kunne komme inn og bidra for å få til den overgangen. Så bra. Da var det vel sånn ganske on time, kanskje pitte litt over. Ja. Kan se på det, det gikk litt over, så vi får bare kjappe oss videre, men tusen takk. Neste som skal snakke er Toralf Igersen fra BIR. Så velkommen til deg.
på bransjegrenser for å løse de problemstillingene som oppstår. Det krever altså samhandling mellom mange parter, og vi må finne helt nye forretningsmodeller. Selv om vi prøver å gjenvinne materialet, så er det en veldig lav grad av gjenvinning, og det er et stort svinn i alle ledd. Mye fordi produktene ikke er designet for å bli gjenvinnet, rett og slett. Og forretningsmodellen i dag er jo stort sett sånn at du tjener penger ved salg av et produkt, og du har egentlig ingen glede av at det produktet lever lenge. Så det har jo noe med hvordan produktene blir designet. Det er en fordel egentlig om kunden kommer tilbake og skal kjøpe det samme produktet etter kort tid. Så hvordan bør framtidens forretningsmodeller endres i takt med den tiden som vi nå skal inn i? Det er godt kjent dette med å gå over i tjenestifisering. Lys som en tjeneste var jo noe av det første vi hørte om. Men alt kan egentlig selges som en tjeneste nesten. Og hvordan skal dette arte seg for de ulike tjenester og produktene vi har i samfunnet? Det er ikke alt som skal tjenestifiseres, men det er en viktig del da. Men det er mange ulike spørsmål innenfor økonomifaget som er knyttet til sirkulær økonomi, selvfølgelig. Alle typer forretningsmodeller må endres i en sirkulær økonomi. Så er det selvfølgelig bruk for en lang rekke teknologier som å, når vi skal benytte, altså vi skal klare å løse dette, at vi skal bruke materialer om igjen, vi skal sortere, vi skal gjenvinne, og ingen produkter eller ressurser som er satt på markedet skal egentlig gå til spille i det fremtidige sirkulære samfunnet. Og da er det ikke én metode som løser dette, men en lang rekke metoder. Og vi må supplere, vi må sende avfallet eller ressursene til den riktige behandlingsmetoden. I dag er det fortsatt mange som mener at vi har investert i én behandlingsmetode, så må vi få mest mulig inn i den. Det kan være biogass, det kan være forbrenningsanlegg, det kan være ulike former for sortering. I fremtiden så blir det veldig mange strømmer til ulike, løfter det høyest mulig opp. Og hvordan forbedrer vi prosessene våre når vi samler inn store datamengder, vi tar i bruk maskinlæring og kunstig intelligens? Vi er nødt til å stole på de materialene vi samler inn, og da må de ha vært sporbare. Vi må ha data fra produktet ble laget og gjennom hele bruksfasen. Og når flere selskaper skal samarbeide og utveksle strømmer av materialer eller produkter seg imellom, så må disse dataene ikke gå tapt. Det er jo det som skjer i dag. Med en gang et produkt som har lang sporbarhet, med en gang blir definert som avfall, så mister vi alle dataene. Og vi som mottar avfallet, vi har ingen informasjon med produktene. Når det gjelder organisk avfall, så må vi bruke biologiske prosesser. Og det er en lang, lang rekke biologiske prosesser som vi ikke bruker i dag, som vi vil bruke i fremtiden. I et biogassanlegg så er det jo bakterier som omdanner, og spesielt metanproduserende bakterier, som vi har fokus på. Men vi kan også ta i bruk mikroalger, som inneholder både protein og omega-3. Vi kan bruke insekter, som vi gjør i sammen med InvertaPro. Vi kan bruke sopp, vi kan bruke ulike planter og dyr. Og vi tror at vi må bruke disse i kombinasjon. Det er ikke sånn at biogassanlegget skal ikke ta alt. Biogassanlegget tar det som ikke de andre kan oppgradere til høyverdig protein, for eksempel. Og så vil det være behov... Jeg må si at det er ikke så mye tid igjen nå. Jeg har ikke så mye
Nei, men jeg... Det er masse direkte problemstillinger. Det vil være psykologiske problemstillinger. Adferdspsykologi, det har vært nevnt klimapsykologi, men det er veldig viktig å gi insentiver. Hvordan, hvilke insentiver fungerer best? Og så det mitt siste foil her, det er at i fremtiden så må vi jobbe på tvers. Vi må jobbe tverrfaglig, og vi må jobbe i team, enten i næringslivet, eller i offentlig, eller i industriell symbiose, eller hvor det måtte være. Det er kjempeviktig at studentene trener seg på også i undervisningen. Det var mitt. Takk for meg. Tusen takk. Tusen takk. Og nå ja, går vi kanskje 5 minutter over, men det synes jeg ikke er så dårlig med tanke på hvor mange som har snakket i dag. Så da kan jeg sette over til det aller siste innlegget i dag, som er fra Tone Svensson Endal i Zero, som skal snakke om systemsmart energibruk. Hei, hører du meg nå? Ja, jeg hører deg. Så bra. Da håper jeg dere har plass til ett tema til. Dere har sikkert fått mye spennende i dag, men vi har selvfølgelig spart det beste til slutt. Og det er systemsmart energibruk. Jeg heter Tone Svensson Endal, og jeg er prosjektleder for dette i Zero. Og det er et samarbeidsprosjekt med mange flere aktører som Statnett, Elvia, Enova, Norsk Fjernvarme og flere. Så jeg hopper rett inn i tematikken her. Hvis den sliden bytter, skal vi se. Ja, fordi vi må jo nå klimamålene, og for å nå klimamålene så må vi elektrifisere det vi kan elektrifisere, og vi må også skape nye grønne arbeidsplasser. Dette fører til at vi bruker både mer energi og mer effekt, så vi både trenger mer kraft og mer bruk av kraftnettet. Og vanligvis før da, så har vi kunnet bygge en ny produksjonskapasitet og nettinfrastruktur, men akkurat nå så har vi dårlig tid. Vi ser at det er høy etterspørsel etter tilgang på nett, og vi har ikke lyst til å takke nei til noen grønne industrietableringer, så vi må handle raskt. Og vi har jo vært med i vindkraftdebatten, og det er ikke så mye rom for unødvendig utbygging av norsk natur, og det vil vi ikke. Så derfor må vi tenke nytt, så at vi ikke trenger å belaste naturen. Og for det tredje så er det dyrt, så vi trenger å se på nye løsninger. Så hvordan skal vi omorganisere energibruken slik at mangelen på nettkapasitet ikke blir proppen i det grønne skiftet? Det er det overordnede spørsmålet, og så er det veldig mange spørsmål under der som må besvares igjen. For det første må vi finne ut av hvilke andre tekniske løsninger og muligheter har vi, og hva kan bli mulig om få år. Det er mange ting som vi har jobbet med over lang tid, som enda det er stort potensial å utløse i for eksempel energieffektivisering. Og vi har mye termiske energiressurser som vi kan bruke, mye spillvarme som kan bli bedre dratt nytte av. Smart styring og fleksibilitet, hvordan ligger vi an der, hva med lokal energiproduksjon, lagringsløsninger, batterier, bergvarme, alle disse tingene er det nødt til å, ja, det må vi se på. Hva må til i regelverket, og hva slags reguleringer trenger vi, hvilke virkemidler mangler, hvilke har vi for å faktisk få disse løsningene i bruk. Hvilken rolle spiller de forskjellige institusjonene? Trenger vi noen nye? Og hva gir en mest samfunnsøkonomisk effektiv omstilling? Hvilken rolle kan og bør markedene spille? Og litt som de andre også har snakket om, hvordan kan vi endre holdninger og vaner? Hvordan kan vi gå psykologien i dette? Hvordan kan vi få nytenking og gode veivalg på alle nivå? For vi trenger å se alt i en systemtilnærming. Så det er bare noen av de tingene som vi tenker at det har vært interessant at flere så på. Ja, det var det jeg skulle si. Det står med på systemsmart.no, så er det bare å ta kontakt i ettertid. Tusen takk til deg, og tusen takk til alle som har holdt innlegg i dag, og til tidligere studenter som har snakket i starten, og tusen takk til alle dere som kom. Jeg håper dere, selv om det ble veldig mye info, at dere sitter igjen med kanskje, ja, at dere har lært noe nytt eller blitt inspirert til noe som dere kan skrive om.
Og også tusen takk til Tekna som var samarbeidspartner på dette arrangementet. Da det bare å si ha det bra.